President, Nord-Norge er mulighetenes landsdel. Og de siste årene så har Nord-Norge hatt en veldig positiv utvikling. Det er god vekst i mange bransjer, tusenvis av nye arbeidsplasser er skapt, og befolkningen øker. Og fortsatt er det et stort potensial for ytterligere vekst og utvikling. Det kommer an på folk og bedrifter, men det kommer også an på den politiske viljen til å satse der. Vår regjering verna om tiltakssonen, om differensiert arbeidsgiveravgift, og hadde dessuten en offensiv næringspolitikk og nordområdesatsing. Og president, som i resten av landet, så er bedriftene i Nord-Norge avhengig av gode og forutsigbare rammebetingelser for å kunne utvikle seg ytterligere. Og det var også statsministeren opptatt av da hun satt i opposisjon. Da hun var i Alta i 2010, så garanterte hun at Høyre i regjering ikke ville røre de økonomiske virkemidlene i tiltakssonen. Det er en garanti hun senere har gått bort fra. I tillegg så har altså bedriftene i Nord-Norge nå fått beskjed om at arbeidsgiveravgiften skal økes kraftig for virksomheter som totalt sysselsetter mer enn 42 000 mennesker. Det er et tilbakeslag for landsdelen. Så sent som i februar i år så informerte finansminister Siv Jensen Stortinget om at de nye retningslinjene fra ESA setter visse nye vilkår til å gi regionalstøtte til energi-, finans- og transportnæringer. Og hun sa også at omfanget av de nye vilkårene er usikker. Etter spørretimen i dag så er det uklart hva regjeringen har gjort overfor Brussel. For Arbeiderpartiet så er det avgjørende nå å finne ut om alle steiner er snudd i denne saken, og om Norge reelt sett har fortsatt et handlingsrom overfor ESA. Og derfor vil jeg invitere statsministeren til å delta i et tverrpolitisk samarbeid med Stortinget for å sikre minst like gode rammebetingelser for næringslivet i Nord-Norge som det vi har i dag. Vil statsministeren være med på det? Statsminister Erna Solberg. President, jeg deltar gjerne i et tverrpolitisk arbeid for å diskutere hvordan rammebetingelsene skal være for norsk næringsliv, både i Nord-Norge og andre steder. Det er uhyre viktig med gode rammebetingelser. Derfor synes jeg det er leit at vi er kommet til den situasjonen som vi er, når det gjelder at transport, energi og finans er tatt ut av virkemidler som er tillatt statsstøtte. Men jeg minner på nytt igjen om at det faktisk skjedde i fjor. Og den forrige regjeringen informerte ikke Stortinget på noe tidspunkt om dette. Da blir jeg litt forbauset når jeg også leser hva representanten Helga Pedersen sier i nordnorske aviser om hvem som har ansvaret for dette. Vi har derimot gitt ros for det at vi har lest igjennom at man har tatt opp disse spørsmålene tidligere, men man har altså ikke fått gjennomslag for å gjøre endringene. Vi har særlig jobbet med det faktum som går på hvor grensegangen går mellom hva er på en måte innenfor og utenfor disse sektorene, hvor langt trekker man for eksempel i spørsmål om bensinstasjoner, i spørsmål om annet, som er viktige områder å få avklart i hva som ligger innenfor og hva som ligger utenfor disse unntakene. Men når vi da er i den situasjonen, så er vår oppfatning at det er viktig å finne målrettet til gode kompensasjonstiltak som kan bidra til at vi har gode rammebetingelser fremover. Den diskusjonen tar vi gjerne med alle partier på Stortinget om hva det kan være. Men vi må passe på at det ikke drar opp nye statsstøttediskusjoner om det. Vi har vært i den situasjonen tidligere. Vi har hatt tiltak som har blitt forvaltet nært bedriftene. Mange bedrifter brukte det, brukt på ulik måte i ulike deler av landet. Da hadde man både bedriftsrettete kompetansetiltak, man hadde innovasjons- og nyskapingstiltak, og noen steder bare brukte man det på det som også regjeringen har gjort mye av i sin distriktspolitikk, nemlig å bygge mer vei for noe av pengene. Helga Pedersen. President, jeg registrerer at mens regjeringen i februar i år mente at de nye retningslinjene fra ESA var uklare når det gjaldt energi, finans og transport, så sier statsministeren nå at dette har vært krystallklart fra juni i fjor. Det er to historier som ikke stemmer overens med hverandre. Men la nå det ligge. Det er fortsatt uklart for meg hva regjeringen har gjort overfor Brussel, om man her har snudd alle steiner, sett på alle
alle muligheter for at transport, energi og finans fortsatt skal få lav arbeidsgiveravgift. Og derfor vil jeg konkret spørre, hvis det nå i den videre prosessen skulle vise seg at Norge har et reelt handlingsrom overfor ESA, hvis det er steiner som ikke er snudd og som bør snus, er statsministeren da villig til å gjenoppta dialogen med ESA om rammebetingelsene for transport, finans, energi og hovedkontorfunksjoner som også blir rammet av avgiftsøkninger? Statsminister Erna Solberg. President, hvis det skulle vise seg at det var noen muligheter, så er det selvfølgelig sånn at vi vil jo ikke ha disse endringene, og har vi mulighet til å endre de, så vil vi selvfølgelig bidra med det. Jeg tror jo at det mest realistiske er å diskutere dette i lys av vår neste revisjon av virkemiddelapparatet. Det er nemlig sånn at når rammeverket er vedtatt i EU, så er det det alle land må forholde seg til. Så er det spørsmålet om hva er transport? Hva er energivirksomhet? Hva er alle deler av finansvirksomheten? Det er jo områder som vi har jobbet med og sett på definisjonsspørsmålene rundt, og det er det som finansministeren har svar på. Men toget gikk under forrige regjering, og det burde man vært klar over, på samme måte som toget gikk når det gjaldt verftsindustrien den gangen det ble tatt ut, når EU fattet sitt vedtak om å ta det ut, på samme måte som toget gikk da differensierte arbeidsgiveravgiften på slutten av 90-tallet ble vedtatt å være ulovlig, så fikk vi slåss det inn igjen, men det tok altså 3 til 4 år. Og jeg vet det, for jeg brukte utrolig mye tid på nettopp å få det tilbake igjen i samhandling med mange andre land.